Matematikk R2, eksakte verdier for sinus, kosinus og tangens til vinkler i intervallet fra og med 0 til og med 90 grader. Vi vil her finne eksakte verdier for sinus, kosinus og tangens til vinkler på 0 grader, 30 grader, 45 grader, 60 grader og 90 grader. Ta 0 grader og 90 grader først. I enhetssirkelen har vi her et punkt som har koordinatene 1 og 0. Dette punktet gir meg verdiene for sinus og kosinus til 0 grader. Første koordinat er jo kosinus til vinkelen, og andre koordinat er sinus til vinkelen. Kosinus til 0 grader er lik 1, og jeg får at sinus til 0 grader er lik 0. Så for 0 grader så kan jeg skrive 0 og 1. Punktet her oppe har koordinatene 0 og 1. Dette gir meg sinus og kosinus til en vinkel på 90 grader. Og vi får da at kosinus til 90 grader er lik 0, og sinus til 90 grader er lik 1. Så sinus til 90 grader er altså 1, og kosinus til 90 grader er lik 0. I en trekant som har vinklene 30, 60 og 90 grader, så vil alltid hypotenusen være dobbelt så lang som den korteste kateten. Så hvis denne kateten har lengde 1, så må hypotenusen ha lengde 2. Og for å finne den lengden på den tredje og siste siden her, så må det jo være sånn at x i an pluss 1 i an er lik 2 i an, altså at x i an er lik 4 minus 1, og vi får da at x må være lik kvadratrot av 3. Så denne siden har lengden kvadratrot av 3. Da får jeg at sinus til 30 grader er motstående katet 1 delt på hypotenus, som er 2. Altså sinus til 30 grader er lik 1/2. Hvis jeg vil finne kosinus til 30 grader, så må jeg jo se på hosliggende katet, som er kvadratrot av 3, delt på hypotenus, som er 2. Altså kvadratrot av 3 delt på 2. Helt tilsvarende kan jeg finne verdier for sinus og kosinus til 60 grader hvis jeg tar utgangspunkt i denne vinkelen. Sinus til 60 grader er motstående katet, kvadratrot av 3, delt på hypotenus, som er lik 2. Og kosinus til 60 grader er lik hosliggende katet, som er 1, delt på hypotenus, 2. Da kan jeg fylle inn litt flere verdier i tabellen min. Sinus til 30 grader er 1/2. Sinus til 60 grader er kvadratrot av 3, 2 deler. Og kosinus til 30 grader er kvadratrot av 3, 2 deler, mens kosinus til 60 grader er like 1/2. Jeg har her en likebeint rettvinklet trekant, der disse vinklene er 45 grader. Hvis disse to sidene som er like i trekanten har lengde lik 1, så må vi få at hypotenusen x i andre må være lik 1 i annen pluss 1 i annen, altså at x i annen er lik 1 pluss 1, som er 2. Hypotenusen har altså lengde kvadratroten av 2. Og med utgangspunkt i denne figuren her, så kan jeg finne verdier for sinus og kosinus til 45 grader, fordi sinus til 45 grader, for eksempel, hvis jeg tar utgangspunkt i denne vinkelen, motstående katet 1 delt på hypotenus, kvadratroten av 2. Fra gammelt av er det skikk å bruke i matematikk at en ikke skal ha kvadratrøtter i nevneren på brøker. Jeg velger derfor å utvide denne brøken med kvadratroten av 2. Og 1 gang kvadratrot av 2, det er kvadratrot av 2. Kvadratrot av 2 gang kvadratrot av 2 er lik 2. Helt tilsvarende får jeg for kosinus til 45 grader. Kosinus til denne vinkelen, hosliggende katet delt på hypotenus, det blir også 1 delt på kvadratroten av 2, som altså er det samme som kvadratrot av 2 delt på 2. Sinus og kosinus til 45 grader har samme verdi, og den verdien er altså kvadratroten av 2 delt på 2. For å finne verdier for tangens til disse vinklene, så kan jeg bruke disse figurene, eller jeg kan bruke definisjonen på tangens,
Tangens til en vinkel er sinus til vinkelen delt på kosinus til vinkelen. For 0 grader så får jeg da at tangens til 0 grader er 0 delt på 1. Den er altså lik 0. For 90 grader så får vi at tangens til 90 grader er 1 delt på 0. Delt på 0 gir ingen mening. Det eksisterer altså ingen verdi for tangens til 90 grader. Tangens er ikke definert for 90 grader. Tangens til 30 grader. Det må være sinus til 30 grader delt på kosinus til 30 grader, altså en halv delt på kvadratrot av 3, to deler. Jeg utvider hovedbrøken med 2. Da får jeg i første omgang at dette blir 1 delt på kvadratrot av 3. Så gjør vi det samme her som vi gjorde med 1 delt på kvadratroten av 2. Vi utvider med kvadratroten av 3, og får da kvadratroten av 3 delt på 3. Tangens til 30 grader, den er altså kvadratrot av 3 delt på 3. Tangens til 45 grader, der er jo sinus og kosinus identiske. Kvadratroten av 2, to deler, delt på kvadratroten av 2, to deler. Det må bli lik 1. Så får vi tangens til 60 grader. Sinus delt på kosinus, det gir kvadratroten av 3, to deler, delt på 1, to del. Utvider hovedbrøken med 2. Og vi får kvadratroten av 3. Vi legger merke til at både for sinus og kosinus er det de samme verdiene som går igjen, bare i motsatt rekkefølge. Så bare vi holder styr på for eksempel denne rekken her, så er det lett å finne verdiene for kosinus til vinkelen. Og har vi vanskelig med å huske verdiene for tangens til vinkelen, så er det lurt å tenke bare at tangens til vinkelen er sinus delt på kosinus, så er det lettere å huske hva som skal være hvor.